uken så kommer alle de store magasinene ut her i USA, og der det om å gjøre å ha størst og best overskrifter. Her fem av de jeg har lagt merke til denne uken. Terry Hatcher hjemløs og blakk. Denne storyen står det om i flere magasiner denne uken, og de basert på noen bilder som tatt av Terry Hatcher i en campingvogn. Men det virker jo kanskje litt spesielt at den som har vært med i en så stor og suksessfull tv-serie helt blakk om å flytte inn i en campingvogn. Terry Hatcher gikk selv ut på Instagram i dag, der hun skrev at den som ler sist ler best, og hun viser da til et tv-program som hun holder på å lage, eller som nå ligger på YouTube-kanalen hennes, der hvor hun tar med folk inn i denne campingvognen og intervjuer dem og snakker om problemer. En annen som får mye oppmerksomhet denne uken i sladrebladene her i USA Jennifer Lawrence. Det fordi at mange nå mener at hun ikke lenger kan kalle seg en it-girl. Jennifer Lawrence ble jo veldig berømt mye på grunn av sin måte å være på, at hun var så åpen og utadvendt og morsom og ikke hadde noe filter. Og nå ser det ut som det kanskje har fått en liten backlash på Jennifer Lawrence selv. Kanskje hun har blitt litt for overeksponert, rett og slett. En annen sak som får mye oppmerksomhet her for tiden Ryan Seacrest, som mange kjenner som American Idol-programleder. Han har blitt anklaget av en tidligere stylist for seksuell trakassering. Tidligere denne uken under Oscar-utdelingen så sto han allikevel på rød løper for E!, som den kanalen han jobber for, og som han produserer mange tv-show for, blant annet Keeping Up With The Kardashians. Da var han på rød løper til tross for alle anklagene mot ham. Og det som skjedde da var at veldig få kjendiser faktisk stoppet for å prate med han. Kelly Ripa, som da har dette tv-showet sammen med han, furious, eller veldig sint, fordi hun har blitt ført til skyggen av alt det som har skjedd, og han har ikke informert henne om disse anklagene, og så videre. En annen stor sak her i USA selvfølgelig om Justin og Jennifers skilsmisse. Det sies nå at de ikke kanskje like gode venner som det vi først har antatt. Mye går på det at Justin har flørtet med andre jenter, og spesielt da Selena Gomez av en eller annen grunn, som da til magasinet la merke til at han hashtagget i en Instagram-post. En annen grunn til bruddet skal ha vært at de to har levd helt forskjellige liv, fordi Justin veldig glad i New York, og Jennifer liker å bo her i Los Angeles, og det har vært vanskelig for dem å kombinere disse livene. Ukas gladsak her i Hollywood at Orlando Bloom og Katy Perry kjempeforelsket igjen. De har vært sett flere ganger nå sammen, og det sies at de kanskje har giftet seg i hemmelighet. Det vet jeg ikke om er sant. Det var alt for denne uken her i Los Angeles. Jeg er Kjersti Flå. Ha det!